Han kom inn over Svinesund med trailen ganske tom. Og han kjenner at han skulle hatt en blund. Siste stoppen var i Hamburg mens de lastet om. Og en kaffekopp når han krysset Øresund. Han tar sjansen på at UP har avspasert i kveld. Han må opp til Bodø før det er for sent. Gjennom Østfold bruker han gasspedal, som er det liv det gjelder. For det han kjører mot, det kan jo ikke vente. Han kjører E6, den strakeste vei. Kanskje ligger det noen i armen hennes nå. E6, han må ikke bli for sen. Kanskje kjenner noen varmen hennes nå. Det er kuling over Saltfjellet, men den leksa for en stund. Så de slapp å kjøre kolonne gjennom snøen. Kanskje var det emissæren som fikk ei hjulbannes hand. Når de kom til Fauske, vinket de adjø. Siste biten inn til Bodø må han gi litt ekstra gass. Og nå merken at den plutselig er pigg. At med sentralsykehuset finner han parkeringsplass. Og går mot fødestua der han vet hvor ligger. Han kjører E6, den strakeste vei. Kanskje ligger det noen i armen hennes nå. E6, han må ikke bli for sen. Kanskje kjenner noen varmen hennes nå. Og så synger vi, kom igjen! Han kjører.